Æsj! Bæsj! Du, det der noe av det fineste som finnes. Nei, det bæsj. Nei, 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 det der næring. Næring? Ja, ja, ja. Det det som gjør gresset grønt. Når kua spiser gress, driter den og tisser den. Og så går den og et annet som spiser, så kommer den tilbake, så har den gjørsla ferdig. Slipper å gjørsle noe som helst. Ok. Energi tilbake. Kretsløp, vet du. Ja, master, altså. Master kretsløp! Du, Hans-Arvid, ja. Det blir mye bæsj av en ku. Det blir mye bæsj. Kua spiser jo masse gras og fordøyer det gjennom de fire magene sine til bæsj. Og bæsj, det, hva gjør det da? Bæsjen, det må vi ha for å putte på jorda for å få mer gras til neste år. Eller grønnsaker, eller frukt, eller bær. Og tilskudd til jorda og til gress, det lager jo karbon. Ja. Så det, kua foredler graset til mer bæsj, men også mjølk og kjøtt. Og så putter vi det tilbake i jorda, og så binder det karbon, og så får vi mer gras. Så ja til mer bæsj? Ja til mer bæsj. Mer bæsj. Thank you.